Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og det her det som da blir mat på mandag. Fordi vi ikke la den ut på lørdag. I dag skal vi lage matpakkemuffins, og det jo en veldig fin måte å gjøre matpakkene litt mer interessante på. Pluss at jeg elsker å bake, så det gjør ikke meg noe. Den oppskriften her fikk vi tilsendt på Instagram fra Atle, så tusen takk for at du sendte den til oss. Jeg vet det har tatt lang tid før vi har fått laget den, men nå har vi endelig stekeovn igjen. Yes! Nå blir det baking. Men i hvert fall, ingrediensene er ganske mange, så jeg tenkte vi skulle gå gjennom dem nå. Du trenger 3 dl melk, 3 dl naturell yoghurt, 4 dl sammalt speltmel, 4 dl vanlig hvetemel, 1 dl havregryn, 1 dl nøytral olje, 2 tsk bakepulver, 2 tsk natron, 2 egg, og til fylle så trenger du skinke, vårløk og gulrot. Her kan du selvfølgelig bruke all slags grønnsaker du har. Du kan ha litt ost oppi, paprika, mais, hva du vil. Men det her de 3 vi har tenkt å bruke. Oppi bakebollen vår nå, forresten er ikke den fin, så skal jeg ha alt det tørre. Og den bakebollen her, den kjøpt på IKEA, og jeg litt småforelsket inn. Boom! Så skal vi bare blande sammen det her. Da gjør jeg det bare med en enkel sånn slikkepott. Så lager jeg en grop sånn i midten, hvor jeg kan helle det våte. Nå skal vi ha oppi melk, yoghurt og olje. Nå skal det her blandes godt, og vi kjører på svak hastighet på den her, så ikke vi får det her utover hele stua. Egga skal tas opp til slutt, så vi må blande sammen før vi tar opp egga. Da tar vi opp egga, og så blander vi litt igjen. Nå skal vi ta opp i fylle, da har vi opp i skinka først. Og så bare blander jeg det godt inn i deigen. Litt vårløk. Og litt revet gulrot. Nå skal vi fylle muffinsformene våre. De muffinsformene her fikk jeg kjæresten når han kom hjem fra Spania. Fordi han kjenner meg så godt og vet at jeg elsker vaffelkake, så jeg fikk masse forskjellige muffinsformer. Hard eyes. Ok, her har vi røra våre. Den der scooper-tingen min som jeg bruker til muffins er ødelagt. Så det må jeg skrive opp på en handleliste et eller annet sted, for det må jeg kjøpe meg nye. Så jeg bruker bare en stor serveringsskje. Og så skal muffinsformene fylles 3/4. Fulle? 3/4 opp? Hva heter det? Så vi bare begynner da med en litt sånn stor skje oppi der. Nå skal de inn i ovnen på 225 grader i 12-18 minutter. Så vi begynner på 12, og så sjekker vi derfra, og så får vi se hvor lang tid den trenger. Matpakkemuffinsene ferdig. De fikk 18 minutter i ovnen, og de ser skikkelig fancy ut. Vi fikk 18 stykker av den røra vi lagde, noe som utrolig bra, fordi jeg tror de her ganske mettende, så du trenger sikkert bare en sammen med noe frukt eller noe sånt i matpakka. Nå skal vi si at du har 18 dager med matpakke utifra den røra her, og det suverent. Selvfølgelig så kan det hende at du mer enn en person i familien din, da. Men altså, you get my drift. Så nå tenkte jeg at vi skulle smake. Det er ikke noe enkel måte å få den her ut av den formen på. Vi må bare rive. Den her var god da.
veldig gode, folkens. Jeg anbefaler dere å lage det her. Det her var kjempegodt. Igjen, tusen takk til Atle som sendte oss oppskriften. Har du en oppskrift du vil at vi skal prøve, så send oss den på mail, Facebook-sida vår, Instagram, hvor som helst. Kanskje ikke Snapchat, for da forsvinner den. Men tusen takk for at dere så på. Jeg vil også bare nevne det at mat-challenge-videoer er noe vi skal fortsette med. Men det kommer litt sånn etter hvert. Så sier jeg igjen takk for at dere så på. Og så ses vi i morgen. Ha det!